Jeg heter Maj-Britt. Jeg 49 år. Jeg mamma til tre stykker. En gutt på 22, en jente på 24 og en gutt på 7 år. Bestemor til to små jenter. Jeg har gått vernepleien første året, friluftslinja, så utdannet fengselsbetjent. Så har jeg 2 års videreutdanning i ruspsykiatri. Så har jeg billedkunstner, jobbet en del som modell og litt med film. Og ja, jeg kan litt om mye. Min aller beste forutsetning at jeg nærmer meg 50 år. Jeg har opplevd veldig, veldig mye. Jeg har vært gift, skilt mange ganger. Jeg har møtt utrolig mye mennesker. Jeg har reist mye. Jeg har masse utdanning. Og jeg har møtt mange mennesker som ikke så enkle å, hva skal jeg si, jobbe med gjennom jobben min. Forskjellige erfaringer. Så jeg har, tror jeg har en diger bagasje med meg. Så jeg fysisk sterk. Erfaring på å være ute, være alene, fiske, tenne bål, være skitten, leve litt sånn kummelig. Så jeg tror jeg har mye som jeg kan bruke her. Maj-Britt alt fra A til Å. Veldig snill, veldig drittsekk, veldig blid, veldig sur. Jeg en sammensatt person. Jeg liker mennesker som ekte. Som sier det de mener, og som står for noe, som tør å by på seg selv, som ikke hva skal jeg si, dømmende og snerpete og sure og baksnakker. Og like mennesker som har litt trygghet og litt snille, som har litt hjerte. Jeg kan godt like mennesker som tar mye plass, hvis de ikke dominant. Og hva skal jeg si, at de bruker det på en negativ måte, men jeg liker mennesker med liv i som litt frekke i kjeften og som byr litt på seg selv. Jeg liker egentlig mennesker veldig godt, så det skal veldig mye til for at jeg misliker noen. Mennesker som veldig keksige og fulle av seg selv, og her kommer jeg, og da kan jeg godt bli litt sånn småfrekk og ekkel. Jeg tror de andre kan irritere seg over meg fordi jeg prater mye, fordi jeg ler mye, og fordi jeg kanskje blander meg litt opp i ting. Det jo, altså det jo, forventningen mine her å få lov å være ute i naturen, og få lov å være med på det er et eventyr. Få lov å treffe masse mennesker, få lov å oppleve nye ting hver dag, og så jeg en jævel på det å konkurrere. Så jeg kjenner jeg sånn, jeg gleder meg. Jeg gleder meg til å gå inn i det som ukjent. Det spennende. Så jeg tror det blir... Jeg skal nyte hvert sekund mens jeg her. Det skal jeg gjøre. Jeg vet jo ikke hva jeg skal være med på. Jeg har, alt kan skje her. Jeg skjønner at vi skal ro og at vi skal fighte. Men jeg vet jo ikke.